Ja. Først av alt, tusen takk til arrangementskomiteen for at dere har invitert meg hit. Det er en spennende konferanse, og det er selvfølgelig morsomt å få anledning til å vise eller snakke om noe som man er veldig engasjert i. Det er jo litt modig av dere å invitere nordmann, da. Jeg vet ikke om dere forstår norsk. Men jeg har hørt rykter om at dere ser mye på Skavlan. Og da går det kanskje litt bedre. Jeg har en slags norsk-svensk også, men datteren min sa ikke snakk den, for det høres helt forferdelig ut. Men om det blir svårt å forstå meg, så kan jeg legge om litt. Så da sier du fra. Så titlen på min presentasjon, den heter «Hotet mot folkehelsen», og jeg spør, er overvekt bare individets ansvar? Jeg skal snakke litt om definisjon, bare definere overvekt, litt om forekomst og trender, litt om negative helseeffekter av overvekt, og så til det mest spennende, som er hva vet vi om årsaksfaktorer til overvekt. Når det gjelder definisjonen, så blir det definert ut fra Body Mass Index, som dere sannsynligvis kjenner til, og som blir regnet ut ved å ta vekt og dele på høyde ganger høyde. Normalvektig defineres under en BMI på 25, overvektig under en BMI på 30. Over 30 er fedme, under 18,5 er undervektig. For en gjennomsnittlig skandinavisk kvinne, hun er 1,68 meter, og en gjennomsnittlig mann, han er 1,80 meter, så vil de her grensene være 70 kilo, da går det over på overvekt for en kvinne, 81 kilo for en mann, 84 kilo for en kvinne, da er det over på grensen til fedme, og det er 98 kilo for en mann. Bare så vi vet litt om hva vi snakker om når vi snakker om overvekt og fedmeepidemien. BMI er et nyttig mål, men det er kun en ledetråd. Den korrelerer veldig godt med fettmengde hos voksne mennesker i veldig høye BMI-nivåer. Jo lenger ned du kommer, jo mer kan det være ulike sammensetninger av ben, muskler og fett på akkurat den samme vekten. Dette viser seg veldig godt for eksempel blant idrettsfolk, hvor du ser at norske håndballjenter, de er nesten alle sammen overvektige etter denne BMI-en. Og det er de jo selvfølgelig ikke. De har muskler, de har benmasse, og deres høye vekt har ingenting med overvekt eller økt risiko for sykdom å gjøre. Vi er jo, både nordmenn og svensker, er jo ganske grove av benbygning, og vi skal også huske litt på det når vi snakker om BMI, at en BMI i Sverige og Norge er ikke akkurat det samme som den samme BMI-en i Vietnam. Men det er et godt mål, det er det beste vi har, og et veldig anvendelig mål foreløpig til å gjøre forskning på. Og uansett svakhetene, så er det i hvert fall helt klart at når man bruker BMI, så ser man en enorm økning av forekomsten av overvekt og fedme. Det har økt enormt, og det fortsetter å øke. Og det jeg synes er enda mer bekymringsfullt, er at stadig flere barn lider av overvekt og fedme, og det virker som om overvekt og fedme hos barn er en mye mer alvorlig tilstand, enda mer knyttet til patologi enn hos voksne. I tillegg så vet jeg at det er en veldig høy risikofaktor for at du også da er overvektig eller blir lidende av fedme i voksen alder, så vi vet allerede ved å se på barna i dag at denne voksenepidemien, den kommer bare til å fortsette. Her viser jeg litt trender i utviklingen, og som dere ser, dette er snakk om altså obese eller fedme, med en BMI på over 30. Og det er jo helt vanvittige tall. I Amerika så er nå over en tredjedel av befolkningen definert som fedme, og det er ikke engang helt oppdaterte data. Også England ligger i forbausende høyt, synes jeg, med nesten en fjerdedel av befolkningen. Sverige og Norge ligger jo mye lavere, men vi ser at vi har jo den samme bratte stigningen i forekomst. Og dette kan oppdateres med kart over, som viser en økning over hele verden. Dette er en global epidemi. Når det gjelder overvekt blant små barn, så er den største studien jeg har funnet, en fra Amerika, Massachusetts, hvor de har tatt og valgt 120 000 barn tilfeldig ute fra helsestasjonsrekordene og satt inn vekt over en 22-årsperiode. Det man ser her er at vekten øker i alle aldersgrupper, og kanskje mest interessant er at den også øker blant de som er 0-6 måneder.
Og vi skjønner jo intuitivt at en slik vektøkning ikke skyldes at de har vært på McDonald's eller har beveget seg mindre. Det må ha noe med faktorer hos mor, og det kan selvfølgelig skyldes dels I hvert fall overvekt hos mor som igjen har ugunstige faktorer, men det I hvert fall ikke så enkelt at man kan forklare det bare med diet og fysisk aktivitet. I den perioden så økte forekomst blant barn fra 6,3 til 10% I denne studien, og man så sterkest økning blant ressursfattige og minoriteter, selv om økningen var I alle lag. Jeg har også lyst til å vise dere utviklingen I Norge. Vi fant ut at vi hadde egentlig ikke noen gode trenddata for Norge, for man må jo vite hva man sammenligner. Ha den samme gruppen, så vi satte I gang en undersøkelse som tok et utsnitt av ulike skoler I Norge, hvor man gikk inn og gjorde en jobb I forhold til å standardisere vekt og høydemåling, blodtryksmåling, lærte opp helsesøstre og begynte med dette I 2008. Og vi ser da at overvekt blant norske 8-9-åringer var såpass høy som 12%. Enda mer sjokkerende synes jeg det var I hvert fall at økningen bare I løpet av, hva står det ikke her, 2008 den første, og 2010 det neste. Så I løpet av to år, fra 2008 til 2010, så det en såkalt statistisk signifikant økning I trend. Vi vet ikke om den så skarp som dette, og det håper vi selvfølgelig ikke. Det vil neste toårsundersøkelse fortelle oss. Vi ser også at midjemålet, jeg vet ikke hvorfor den blitt borte, den forklaringen som var her, men I hvert fall midjemålet, som dette overvekt, dette midjemål, dette fedme. Så totalt sett så det en 16-18% som lider av enten overvekt eller fedme blant 8-9-åringer. Og som sagt, livvidden her I midten, og den øker også, og det tyder på at denne overvekten en uheldig type overvekt. Så for å avslutte det delen, det ingen tvil om at overvekt og fedme øker helt enormt, og da må man spørre seg hvilke konsekvenser har dette. Så da går jeg over til å snakke litt om negative helseeffekter. Det var jo slik at for ikke så veldig lenge siden så ble overvekt og fedme nærmest ansett som en sånn selvpåført tilstand, som kanskje hadde en del estetiske konsekvenser. Man tilfredsstilte ikke dagens skjønnhetsideal I forhold til å være radmager I bikini. Men so what? Kanskje litt hemmende I daglig livsutfoldelse, I hvert fall ved denne type ekstrem overvekt. Men det ble ikke ansett for å ha noen medisinsk betydning, og dette reflektert I at det fantes jo ikke behandlingstilbud omtrent for personer selv med alvorlig fedme. Men det ingen tvil om at overvekt og fedmeepidemien en epidemi som ikke bare truer velvære, men I veldig stor grad global helse. Faktisk I Amerika så nå overvekt den faktoren som utløser de aller høyeste helsekostnadene. Det har erstattet røyking. For å nevne noen av de viktigste helseeffektene som knyttes til overvekt, så det diabetes, hjertekarsykdommer, kreft, søvnforstyrrelser, redusert fruktbarhet, også redusert fødeevne, økning I antall keisersnitt som igjen har negative helseeffekter, og så videre. Her viser jeg dere en graf over hvordan sammenhengen mellom en del av de viktigste helseeffektene og BMI-en. Denne grafen viser kvinner. Dere ser at det en økning allerede før man kommer over I overvektighetsgruppen. Og spesielt gjelder det type 2-diabetes, men også en veldig klar økning ved BMI over 29. Og det parallelle tall for menn. Det litt spørsmål om denne kurven virkelig helt linjær, eller om den kanskje uformet, slik at det heller ikke så gunstig å være undervektig. Og det en del diskusjon om det når det gjelder metodiske problemer, blant annet. Men spesielt kanskje når det gjelder kreft, så kan det også være en uform der, slik at det kan være ugunstig også å være undervektig. Men ellers så det når man tar hensyn til det som kalles reverse causation og tobaksrøyking vist veldig lineære sammenhenger mellom BMI og de fleste av disse sykdommene. Hva betyr det reverse
Det betyder at det ikke overvekten som skaper sykdommen, men det sykdommen som skaper overvekten, slik at for eksempel hvis du kan tenke deg en kreftform, da du går inn i kreftstadium, du begynner å miste vekt, selv om du kanskje ikke engang vet at du har kreft. Og når du da ser på sammenhengen, så kan det se ut som de som veldig undervektige har mer kreft, men det var kreften som ga undervektigheten. Tack för att du spör. Är allt klart ellers? Eller? Och kreft och cancer kan du bara betona förstås. Kreft och cancer. Okej, okay. Så ni säger inte kreft. Ja. Men ska jag gå över till att snacka mer gebrokkent eller förstår ni? Nej, vi är glada. Okej, okay, det är bra. Så över till det som är lite mer spännande, orsaker. Vi har ju alla hört massa om detta och faktorer som blir trukket fram är ju detta med reducerad fysisk aktivitet, ändringar i diet. Med mer kaloririk mat, mer socker, mer fast food. Litt sjeldnere blir det snakket om endringer i livsstil, men som sikkert også av betydning. Altså stresshormoner har en veldig ugunstig effekt på insulinmetabolismen, og helt sikkert en tendens til å øke vekten. Også mangel på søvn, og det ingen tvil heller om at det genetisk predisposisjon for overvekt. Noen kan gjøre hva de vil, og de vil aldri legge på seg. Alle disse faktorene må dere ha litt i bakhodet. Jeg kommer ikke til å snakke om de, for det det veldig mange andre som gjør. Men jeg vil minne om at overvekt i hvert fall en veldig kompleks tilstand som skyldes samspill mellom veldig mange faktorer. Og det aller viktigste å huske på, synes jeg, det at overvekt ikke en type tilstand. Det sannsynligvis mange ulike typer overvekt. Man kan se det bare når man tar en overvektig person, to overvektige personer som ikke bare har samme vekt, men eksakt samme fettmengde målt med sånne helkroppsskannere som viser eksakt samme fettmengde, så vil noen ha all den fettet på maven, og vi vet da at dette et hormonelt aktivt fettvev og assosiert med mange flere typer ulike sykdommer, mens andre kan ha fettet fordelt over hele kroppen, og man tror da at det mye mindre assosiert med senere sykdom. Og man tar ikke tilstrekkelig hensyn til dette. Man grupperer alt sammen i en gruppe, men det har sannsynligvis helt andre årsaksfaktorer også. Slik at hvis vi skal komme noe videre, så tror jeg vi må være mye flinkere til å dele dette opp i ulike grupper. Vi vet at noen assosiert med en kronisk inflammasjonsprosess i kroppen, metabolsyndrom. Vi vet også at det noen såkalt healthy obese. De kan være så overvektige de bare vil, men de perfekt helse. Så vi overforenkler, hittil har vi overforenklet, og det gjør at vi vet mindre enn vi burde kunne. Men en hittil oversett og ganske så sannsynlig medvirkende faktor, i hvert fall i noen av disse her subgruppene av overvektige, det miljøgifter. Og det har nå vært reviewet i flere glimrende oversiktsartikler, og konklusjonen blir at ja, vi tror det noe som foregår her. Vi tror at miljøgifter med og spiller en rolle for overvektsepidemien. Men vi vet ikke hvor mange overvektige det da hvor miljøgifter betyr noe. Hvor mye betyr det? Hvilke miljøgifter det? Hvilke mekanismer har det? Det vet vi ikke. Som Åke Bergman snakket om, mistanken jo sterkt rettet mot hormonhermere. Og vi vet, her skal jeg vise dere et eksperiment, for vi vet at veldig mange kjemikalier har hormonhermende effekt. De kan være østrogen, det vil si kvinnelig kjønnshormon, etterapere eller blokkerere. De kan etterapere eller blokkere mannlig kjønnshormon, ha antiandrogene effekter. De kan påvirke skjoldbruskkjertelen. Men slike hormoner har vi allerede i kroppen, så hva da resultatet av å få et ekstra tilskudd av hormoner? Og dette eksperimentet synes jeg ganske slående. Her har de gitt østrogen, altså det kvinnelige kjønnshormonet, til den ene musen i fosterlivet. Og dere ser jo hvor enormt mye mer fettvev denne musen har fått. Her var det altså østrogen som blitt, og det såkalt proof of principle, altså bare for å vise at forstyrrer man hormonbalansen under fosterlivet, så ja, så kan effekter oppstå. Dette gjelder selvfølgelig ikke bare østrogen, men det bare for å vise noen av mekanismene. En annen interessant mekanisme som kan ligge bak forstyrrelser i vekt
vist for gruppen med såkalt organotins, hvor den mest kjente nok dette stoffet tributyltin, som mange sikkert også I Sverige har stått og brukt på båtene sine, altså bunnstoff på båter. Det ble forbudt på, I hvert fall til småbruk, på grunn av at det påvirket sneglens, de ble tveskjønnede, men det fortsatt I bruk som plantevernmiddel, det I bruk I tekstilindustrien, og her det en veldig morsom studie som viser hvordan det, ved å påvirke disse såkalte nukleære reseptorene, så påvirker de stamcellene til å utvikles til fettceller. Så det vil si at får du dette her I fosterlivet, så dannes det mange flere fettceller, sånn at ved fødselen, da ligger det klart. Ikke bare det, men det virket også som om fettcellene hadde en evne til å lagre enda mer fett, så de var enda mer grådige. Og det det man ser her, altså denne anrikningen av fett I fettcellene. Veldig spennende studie. Det senere vist at både kanskje fosterliv og også tidlig spedbarnsalder kan være av betydning, for fettvevet vårt et organ som ikke ferdig utviklet under graviditeten. Det gjelder noen organer, det gjelder hjernen som vi hørte tidligere, det gjelder fettvev, det gjelder muskel, det gjelder bukspyttkjertelen. Så effekt, altså kjemisk påvirkning under fosterlivet eller I denne tidlige spedbarnsperioden har sannsynligvis stor betydning. Det også mulig at puberteten et sånt vindu hvor ting har effekt. Og så virker det som om disse stoffene av det man har sett hittil av studier kanskje ikke betyr noe for oss som voksne. Så det foregår effekter I kritiske vinduer. Og det også snakk om at mange andre kemikalier kanskje virker via disse nukleære reseptorene mer enn at de direkte hormonhermer av de mer tradisjonelle hormonene vi kjenner så godt til. Igjen så vil jeg vise til et review. Det mange andre mekanismer selvfølgelig, og jeg hadde bare lyst til å gi dere en liten smakebit på hvordan kemikalier kan påvirke kroppen vår I retning av overvekt. Når det gjelder menneskelige studier for mennesker, befolkningsbaserte studier, det også kommet mange artikler som tyder på at det kan være en sammenheng. Ja. Det var merkelig. Det her skulle jeg vise bare overskriftene på en del av disse artiklene. Her det et glimrende review publisert I år faktisk, som går gjennom hva vet vi hittil. Og det som typisk for forskning på miljøgifter at det ikke helt konsistent. Studien viser ikke de samme tingene, og så blir man usikker på hva grunnen, og hva skal vi egentlig tro. I tillegg til at vi har veldig strenge krav på oss, som innlederen I dag nevnte, at vi skal være så helt sikre før vi tør å påstå at en miljøgift har den og den effekten. Jeg har lyst til å fortelle litt om hvorfor det kan være så vanskelig. For skal det være så vanskelig da? Kan man ikke bare gi miljøgiften, se hva som skjer, eller følge befolkningen, måle sammenhenger? Noe av det som veldig vanskelig at det de kritiske vinduene som vi har snakket om flere ganger nå, og fosterliv og spedbarnstid nok helt avgjørende. Som sagt, da dannes organene, og de har ikke bare mye sterkere effekt, men mange har utelukkende effekt I visse kritiske vinduer. Vi har jo det problemet at vi kan ikke gjøre eksperimentelle studier på mennesker, men av og til så gir naturen eksperimentelle studier for oss, og blokaden I Nederland så skapte en ekstrem hungersnød I en veldig definert periode. Under krigen et slikt eksperiment. Fra en dag til en annen så ble det omtrent så ble det sult I befolkningen, og blokaden varte noen måneder, og så ble den opphevet. Man har etterpå sett på hva skjedde med fostrene til de kvinnene som var I første trimester, og bare der, da moren sultet, eller bare I andre trimester, eller bare I tredje trimester. Og det har gitt oss mye kunnskap. Pussig nok så ble fosterene til de mødrene som var I fosterlivet I hungersnøden, de ble overvektige. Og man tror at dette skyldes at de ble programmert på en måte til å komme ut I en verden hvor det var mangel på mat. Det ville jo være nyttig hvis det var slik at man kunne programmeres til hva som ventet når man kom ut.
Så kommer man ut til et liv I overflod I stedet, og legger da veldig mye på seg, så de ble overvektige, og ikke bare det, de ble også mer syke som voksne. Det samme gjelder nok denne gruppen barn født små for alderen, spesielt hvis de har rask vektøkning etter fødselen. Vi vet at de barna de har økt sjanse for overvekt I barndommen, for å komme tidlig I puberteten, for å bli lide av fedme senere, og for å lide av disse relaterte sykdommene. Så det å identifisere faktorer I befolkningsstudier som påvirker og gir en rask vektøkning, det nok helt essensielt det, hvis vi skal forebygge noe av den epidemien som på gang. Men så det jo ikke enkelt da. Ja, det vil jeg også si at det også veldig viktig å identifisere modifiserende faktorer, for hos menneske det sjelden slik at en sykdom skyldes en årsak. Man kan tenke seg dette som en kake med mange kakestykker, og det først når du har fått alle kakene på plass, smukk, så blir du syk. Noen av kakestykkene kan representere forebyggende faktorer, altså at du gjør ting som forhindrer at du blir syk. Da må jeg fortelle meg. Paradoksalt nok kan også høy fødselsvekt påvirke senere risiko for fedme og overvekt. Ja, jeg har lyst til å si litt om dette. Det en komplisert farmakokinetikk, som betyr at hvis du overvektig, og mens eksponeringen pågår, så får du lavere konsentrasjoner. Når eksponeringen avtar, så du høyere konsentrasjoner. Det betyr at tversnittstudier ikke egnet til å se på dette. Åke Bergman har allerede snakket om at lave og høye doser gir motsatt effekt. Jeg kan forklare noe av forvirringen. Og dette med multifaktorielle faktorer og samspill. Tobaksrøyk kan være en sånn modifiserende faktor. Miljøgifter samvarierer også innen land, og har hittil vært veldig små, så vi har I grunn ikke hatt så stor sjanse til å kunne påvise eventuelle negative effekter. Dette skal vi nå gjøre noe med I et EU-program, 7. rammeprogrammet til EU. Der ser man om tidlig eksponering for miljøgifter kan være årsak til senere overvekt og relaterte tilstander. Vi har da identifisert I alt 18 ulike kvarter I Europa som har den type data, og kan da både få mye mer styrke til å si noe. Vi får også bli kvitt en del av disse problemene som knyttet, altså de metodiske problemene som knyttet til det, og vi har I en sånn studie funnet at PCB gir en estimert reduksjon på 150 gram I fødselsvekt. Og det høres kanskje ikke så mye ut, men det den samme effekten som røyking gir, og vi vet at røyking forbundet med senere overvekt. Her alle miljøgiftene det har vært snakk om, eller noen av det, og veldig mange som vi vet mindre om. Jeg går fort gjennom dette. Denne må jeg vise dere. Det har vært... Nå går den av seg selv, da. Det har vært snakk om at dyrene også blitt mer overvektige, men man har ikke vært sikker på om man sammenligner riktige dyregrupper. Så var det en forfatter som tok seg bry med å identifisere samme arter som hadde vært fulgt og veid og målt gjentatte ganger over de siste 50 årene. Og han fant dette når det gjaldt risikoen for... Det noe som skjer på Mac-en her, altså... For her skulle det være alle dyrebildene, det beklager jeg. Her ser vi økningen I overvekt over en 10-årsperiode for hunder, katter. Disse tre rotter, fanget på landsbygda, fanget I byer, tatt inn og veid. Også laboratorierotter, alle sammen viser da en tendens til at de øker I vekt. 20% per 10 år, over en 50-årsperiode har rottene lagt på seg, altså fordoblet antall overvektige dyr. Og for sjimpanser og aper det enda større, og det jo de dyrene som ligner oss mennesker. Så, hva det som foregår? Kan være min sluttkommentar? Ja, tyvärr så får vi gjøre en liten... Ja. En wrap up där för den här. Spännande frågeställning som otroligt viktig och som naturligtvis kommer att få bäring på
hela folkhälsan framöver. Och vi ser fram emot att få ta del av de resultaten. Och om man nu vill fördjupa sig i det här, hur kan man få läsa mera? Har du någon lämplig hemsida eller så som man kan gå in på? Eller går man in via Norska Folkhälsoinstituttet? Ikke noen hjemmeside, men det finns jo pamplet som blitt produsert og som går inn. For vi kan gjøre veldig mye hver enkelt av oss for å beskytte både fosteret og den nyfødte. Til eksempel? Jeg mener jo at alle jentebarn bør være forsiktige med å spise for mye fisk til de har fått de barna de skal få. Ikke fordi det farlig for dem kanskje, men fordi at det den måten man mest effektivt reduserer nivået. At undvike fisk helt og holdent? Ikke undvike fisk helt og holdent, og det helt umulig å gi noe sånn helt klare. Men vær litt forsiktig med det, okay. For det den viktigste kilden til miljøgifter. Ikke amme alt for lenge. Tenk på at huden suger opp stoffer på samme måte som om man spiser det. At man forsiktig med hva man bruker av kremer, sjampo. Kan man ikke putte det i munnen, skal man heller ikke putte det på huden. Bra regel. Ja. Mm-hmm. Et par tips. Takk så hemskt mycket med att du lycka till med framtida forskningen. Takk.